бы это древно для постельницы. Ja, hun kommer ikke hit da. Vi ser her. Å, der er grisen. Ja, skal vi gå og se på grisene? Jørgen, jeg tror vi går inn her først. Og så går vi bare en liten runde. Men den ene fuglelyden, den der... Den! Den svarer meg. Ja, det derfor det heter Mockingbird. Nå ser den ikke. Er det inn der, jeg tror? Det sikkert bare rom. Ja, nøkkerne. Ja, du må låse igjen, dette. Jeg låste ikke bilen. Så jeg kan bare gå bort der, hvis du vil. Ja. Kommer det? Jørgen! Inn. Kjøkkenet, jeg trenger ikke å filme på kjøkkenet, det så veldig bra ut her. Nei! Vi... Å, se der borte, mer enn sted. Ja.
Da blir grisen der borte, da ser vi dem til slutt da. Ja. Men hva med kaninen? Ja, vi skal gå forbi den. Den ved siden av der. Oi, jeg tror det masse føll der borte. Og se der. Det noen som Ser de bittesmå? Eller de veldig langt borte? Ser ut som at de litt langt borte. Nei, ikke gå inn der. Kom her. Skal vi gjøre det? Ja. Tror du det lov, da? Pass på fingrene og munnen. Ja. Min? Ja, din munn. Hesten sine fingre og din munn. Hei. Nei. Hei. Ikke foran. Hei. Jeg vet ikke om jeg filmer det eller sånn. Hei. Ikke? Det så ikke ut som jeg ville at jeg skulle kose den. Hei. Kan jeg kose deg? Hei. Hei. Oi! Åh! Hei! Oi, pappaen passer litt på. Ja. Ser ut som. Hei! Det var ikke stor. Hei! Hei, Tini! Så fin! Ser ut som at han veldig glad i meg. Åh, så fin! Hæ? Meg, ja. Her var det mye hester, altså. Det følger var skikkelig søt. Men nå har vi følget hele gjengen her. Hei. Åh. Ja. Eller mora er det vel sikkert. Hei. Nei. Hva er det der, ja? Hei. Ja, den ute, den. Ja, de kan ikke gå pass på, ut. Pass på nå, så du kan nype deg. Jeg trodde at den pustet ut. Ja. Ja, den var fin, altså. Ja. Nå blir mamma og Stine misunnelige når vi har koset med en sånn littefølg. Jeg må se denne videoen, da. Ja. Så hvor lite følge var i forhold til mora? Ja. Det var så søtt. Vi går til venstre her, da. Ser vi på kaninene. Ja. Man kunne nesten tatt... Du kunne jo nesten tatt armene rundt munnen. Ja. Det var så lite. Ja, hvis du tar ned hånda, så kommer de. Hei! Jeg vet jo at... Nei, den der stampa. Nå ser det ut på film som at jeg koser den. Ja, men... Pappa, jeg tror at det der faren eller noe, fordi han stampa. Stampa han? Ja. Det litt sånn, fare! Den ligger jo helt flatt, da. Det betyr at den trygg.